Ja, hei alle sammen! Hjertelig velkommen til novemberbartutdeling 2020. Det er flott, er det ikke det? Det er kjempeflott. I år så hadde vi fem knallsterke kandidater med fyldige barter hele gjengen. Og dere har stemt som bare det i Google-formet. Og nå har vi altså kommet fram til en vinner. Ja, dette er en gledens dag. Og det er fullstappet her med nydelig publikum, mange flotte barter. November er dessverre over, som dere kanskje kan se tegn til på oss. Men barteverden er på ingen måte glemt, og vi skal i dag finne ut hvem som hadde Abacus sin beste novemberbart 2020. Med oss for å annonsere vinneren av bartekonkurransen har vi Abacus, sin egne barteentusiast. Ta godt imot Sindre F. Sørensen! Utrolig hyggelig å være her i dag. Jeg fikk selv beskjed om at denne barten, den var for dårlig til å være en av de fem finalistene. Det er derfor veldig gøy for meg å kunne fortelle hvem som har vunnet i dag. La oss se på finalistene. Jonathan S. Johannessen. Jeg har en tykk bart. Den er veldig fin. Erik Madsen. Det er ganske åpenbart at det her er en av de sterkeste bartene på A3. Niklas I.P. Bekkevold. For at den skal få en sånn mannlig look. Edvard Palm. Den tatt en måned, og så har den blitt stor og fin, så jeg er fornøyd med den barten. Theodor Astrup Vik. Nolnet November. Og så kom bare barten som en sånn slags uventet konsekvens. Utrolig gøy å se de filmene igjen. Det er jo fem flotte barter Readme har funnet frem til. Men la oss nå se hvem som har vunnet. La oss nå åpne og se. Hvem er det som har fått flest stemmer? Det er Edvard Palm! Edvard går tredje klasse Comtec. Dette er hans første novemberbart-seier. Men Edvard er ikke her i dag. Dessverre. Dette er nærmest vi kommer Edvard her og nå. Men heldigvis har vi fått tilsendt en videohilsen. La oss se på den. Jeg vil gjerne takke alle som har stemt på meg og min bart. Barten min var så overlegen at det oppstod mye fake news rundt den. Og jeg vet at påstående som at jeg hadde mascara i barten ble spredt av andre finalister. Det er godt å se at medlemmene i denne fantastiske linjeforeningen er smart nok til å se gjennom slike løgner, og at den beste barten vant til slutt. Jeg vil også gjerne takke Readme for å skape en plattform hvor barten min kunne skinne, og jeg visste at med den dyktige gjengen som Readme har, så ville ikke valgfusk være et problem. Bakgrunnen bak å gro bart i november er for å sette lys på temaer som mental helse og kreft, og jeg vil avslutte med å oppfordre alle abakuller til å ta vare på hverandre og donere penger til Kreftforeningen. God jul! Ja, det var godt å se at Edvard var fornøyd med å vinne. Gratulerer til Edvard, og tusen takk til Readme for en fantastisk konkurranse. Den har engasjert abakuler på hele A3, hele elbygget, hele IT-bygget og hele gamle fysikk. Tusen takk, og igjen gratulerer til Edvard. Shalabais! Ja, hjertelig takk, Sindre, for en flott utdeling der altså. Vi vil også benytte muligheten til å offisielt gratulere Edvard Palm med den storslåtte seieren i år. Gratulerer så mye. For en begivenhet. Ja, vi har kost oss veldig med å arrangere denne konkurransen med Abacus i år. Vi håper definitivt at Readme tar opp den stafettepinnen neste år, når jeg og Magnus dessverre har gått ut. Vi ønsker å runde av med å ønske alle en riktig god jul.
Håper alle har det bra til tross for tiden vi i, og at vi klarer å kose oss litt tross det. Takk for oss. Takk for oss. Og så...